Lag en fuglekasse på 1, 2, 3. Visste du at en fuglekasse kan lages av ett eneste bord? Mål opp de ulike delene, ta sagen i egne hender, og vips er du klar for å montere. Se hvor enkelt det er å overraske resten av familien med fuglekasse, sandkasse og stylter på mestbygg.no. I mellomtiden setter vi opp garasjen. Mest bygg. Overlatt de større jobbene til oss. Kan du ikke det? Jo, det er ikke verst. Kan du ikke bare overlatt dem til oss? Jobbene liksom. De store jobbene. Overlatt dem til oss. Det er morsomt å ha med på slutten.